Hei sånn, her ser dere Goldmars sin enkle porttelefonkit med en bruker og utedel. Kittet består av en 7-tommer skjerm og en utedel som man har muligheter å koble på to enheter på. Vi skal åpne og se hva som er i pakken. Som ser her så har vi selve monitoren som ser slik ut. 7-tommers skjerm. Du har muligheter til å trykke på en knapp for å se på om det er noen utendørs. For å svare på opprop, og så har du muligheter til å åpne døren ved hjelp av å trykke på knappen. Utedelen ser slik ut. Her har du kamera, og du kan snakke. Og det finnes da muligheter til å ha to ringer, eller du har to brukere, en på den siden og en på den siden av knappen. Sammen i pakken så følger du også med da en strømadapter til systemet. Her er det to ledere som går fra denne til denne og ut til selve enheten. Så den er enkel å montere. Så kan man koble til da et sluttstykke for å åpne døren.